Jeg vet ikke hvor, men jeg må gjøre et prat i kveld. Jeg hukte etter miflotjen, velsendingen til miflotjen. Bill og Jens og Margareta. Det er for aukvass. Det må sies sannlagan som han er. Og til at tid iverhøver virkjenna, til at tid bruka et høyde som samkjent. Det er for kjærst. Tog det er jo ikke samkjent. Til at du bruka til året, til fevner det som samfunnet sier om at her i det. Det øyneste som vi som kristen kunne si om at her, det er at det er skjemt, anstigt, sint, sodom og avlavnavur, skjemtarger. Det er det som at det er bare for halvtrusjåren så gjerne. Det er skjemt. Vanæreslitt. Men nå finner man et nytt høyde og djevet tøy og knyter andre lysingar og tøy. Tøy skulle vi slett ikke bruka året samkjent. Tøy at de er jo ikke samkjent. De er pervers. De er svunsk. Svunsk. Og at det bor bare i tørra sinne. Og tørra tra er færne av løy, under avspåra. Og til void kan henta for alt kvørst menneske. Jeg void til at i puberteten, altså du vet, jeg var 14-15 år, jeg snakket med dronjer og sånt, det var nekve dronjer som prøver å beie et og annet. Det mest ikke til at tøyr våre til for tund og gjør det da. Og de som fortsetter ut i det, de som velger han av lovstulen, tilst ut det er det, at de gjør det. I røver ikke. De utvikler en tråd etter oss her, de gjør seg til at det her. Vi tryggvande må stande av Bibelene, Jens Arena. Jeg sakner jeg så ikke en prætikomann ut her i Jens Arena. Jeg sakner jeg så ikke stinkende, brennende høyt eier, og en kålande øye seg her vannærena som kom fyrir seg i fargen i det. I stedet for så styrer man alltid undan. Man styrer alltid undan. Til man vil ikke komme fram som nekkar som støtte nekkran. Ja, men altså, er det ikke fevnande? Hver sars du til i Bibelen, jeg vet, og jeg fevna folk som lever og grellare sint. Hver sars du til i Bibelen? Ikke det at vi skulle være ytla vitt om en sånn her, ikke gjøre dem nekka. Når Bibelen sier det, at folk som lever i siløyse skal være støyte ut i samkommende. Støyte ut i samkommende. 4:5. Og at vi ikke har samfunnet eller så mye som etter vi av som falkon. Det vil si en som kallar seg en brauer,
men lever i rævligere synd. Vi må sia til og kunngjera til og boa til at det som tid kallar samkynne skjemt. Skjemt. Det kan ikke kallas kjensluiv en gang. Det er ikke naturlig kjensluiv tvær menn saman. Det i møte naturene, sier Romerbrevet 8, og til å misbruka sitt likam vi mannkine, sier Filipperne 6, 6-9. Og det synd, sier det under velsending, at det synd, og god gjør han døma folk som lever i snær. Og så ser man til, og til kun så gavtekka det, så ser man til at tøyenda folk, atana tøyenda folk, Jan Brian her på et. Og han har ljøsarda, vi er du var så rævlig pinta og oppsnolla. Hva det for folk? Devil rende satanister. Det öll 100% fyrjas nær. Det det som kringvarpi 100% fyrjas nær. For den øynaste øyna av dem. Det satans lorst, det kringvarpi Helvete vi sånn. Satans propaganda lorst over helvete hva kringvarpi Føringen i det for gandaver. Og det kunne takka til kringvarpi fyre. Totalt for gandaver. Ongen samkyntur ur sinne kroppe. Ikke ur sinne gen og sort, men ur sinne tra. Hvor han blivet til? Hvor han blivet til? Bibelen sier okkur til at de gjør det seg til. De fører fra til naturlige iver ut til som i møte naturene. Hatt møte naturene. Ikke hål av gjørende et kinsorgan. Eller ikke sjuk hva du helter. Eller ikke sjuk hva for trat du hever. Brukar av mæver hål av øre manne som et kinsorgan, så har han erstattet hål i en manne vi er ginn og en kone. Det ikke kinsløyv, det perversjon. Det perversiteter, det skjemt. Det anstyggelig. Det ikke kinsløyv. Det kjenska. Det skamleis kjenska. Og ikke annet. Si til Jens Arena. Så landsfunden som blåa krosset ut av Tabor av Tofton av Iktus. Og hver sitter oppi av paddelen oppi av Tabor av Tofton hadde du ernst og søren vita. Reivrende politikere at han reivrende politikere at han reivrende politikere. Og hver årstyrere Jan Brian at han satans bost i sjønarpen. Helvetes pakk!
såløs det ta i et godsrydges arbeid ble stålet av landen og hvers futjarlige inntøkka knappt fra landen. Ja, hvis det ikke spela vi, så trekker vi penger. Nu har vi tal og etikken, og nu skulle tid listra ordre fra okken. Men hatt vi se, så jeg kom hjem fra Island i 2003, at funder i misjonshusen bare panelfunder, en rekke av godles som nissen her på en. Angen bibel. Så skulle de diskutera en vidkommende spurning som vi kommer av en kristelig arbeid. Vi tar ikke å diskutera nekka. Vi nekker om. Vi legger bibelene fram og sier Guds ord sier hetta og hetta og hetta om det her. Vi tar sannlagen, vi kunngjør han. Det er hånden vi stand og han. Viter du konger og prestare gjør under gode. Men det er jo ødelig for det. Jeg er bare ikke med paven dansmisjon, nekka godlest, reivrent satans land. Først i Danmark eller Førje eller nekka som helst. Det kan vende om, du kan det kan. Og det som de kallar samkynne, det er synd. Det kan ikke jaunstidlast vi siløys i en gang. Det fløy lengt opp om. Det tog ikke forsøring som siløys i hår. Og i Guds eion. Det var et han som kjenner sånne bøybel. Hatt en grønsa, hatt en strika som Gud sier, som Gud setter i sanden. Og ønsken av dere hever nosser til å si det, eller standa vidt det. De er jo ikke sannkjent. De er sodomittar. Og det er ønsken ombering for det. Særst året samkjent innebär en ombering til blett til humanistisk. Vi skulle omgående bruka det. Vi skulle omgående bruka det. Til satans år, til satans påfund, fyllt av hans tankon. Kalla det Sodom og Olevna. Kalla det skjemt. Kalla det siløyse. Tjonaband verda omgantøy, Jan Brian Vitsfelt, eller Motsfelt, eller hva paven tøyder, du et helvetesapparat. Du et helvetesapparat. Tid er nokkur bost, at han har bost, at han har bost, at han har satans bost, så er det krungarpen om. Alt så mål. Tid er så fløytande politisk. Tid er slett ikke neutral og i nøkron. Godleis reivrent satans bost og kringbrand førja. LGBT stender for godleises bakvendur. Lorst enda godleises bakvendur tremanskapur. Det kan det stender for. Lorst enda godleises bakvendur tremanskapur.
Ta løt og tvei mennesker av samme kine djeva seg ut i kinsligt svinaroi vi at mennesker av samme kine. Ta løt og brøyta tei svina drift. Og det som jeg sier der til at og i puberteten ta i folk ung 13, 14, 15 år ta kan alt møvelig køyra i tankaverdene. Men tu styrer du, tu velur hverja kaus tu heldur. Det gjørs du. Du teker tankar til fenga. Og du styrer tunne tankaver. Akkurat som en som frøstar til at gjøre, altså onker det kjemdar gjør, til dømes at fanglast på bøttenen. Hva han å gjøre? Det styrer som tanken. Eller en som gifter, men frøstar etter en ære kone. Hva han å gjøre? Jan Brian, hva han å gjøre? Det er ikke anelse for det. Nå flenner du og sier at ja, han har jo bare for etter henne. Det er når du godleiser fænare så det kring kroppen. Satans apparat er enda og i annan. Det som er void til dømes fra Brettlandi av, til det at her har vært kristelige sjåmannsmisjoner. Vi sjåmannshøymon utom alt Brettland. Og så begynner man at samarbeida vi staten eller vi landet og så har man en landsnevnd her og så skulle staten knapplig hava en nevndarlim så gikk noen år og så vaksta mer og mer saman du fikk stol herfra. Dette begynner som et bøynløs kristelig arbeid. Så gikk noen år og hva hendte så? Så har staten knapt ivetidje støyringene. Og som brennande tryggvande släppte slett fram til nekka sjømannsheim og i landet noen. Og så standa nokre sjømannsheim her rundt om alt landet. Og hva det og hva enda da vi? Barrer. Regulert vårt skåntsing. Sjømann kom inn her og tar sitt bare drekka seg fotlar. Her som fyrir, kanskje fyrir en trusjåren, så gjerne ble helt møte og andakt og sanker og bøn og sånt. Så det er steinbøyt av blagkross. Det er skuidbøyt i høyden, og det er devilrent. Og det er ditt øyne nye kris. Jeg kan si at hva kris stender fyrir. Kristelig rådgjøving, hva for incest offer og et eller annet. Men så var man ferdig så å tenke, snakka, hva vi har brukt for stole. Ja, til fånga stol, hvis det kristelig skal være en part av navnen. Så fjerner det kristelig og i underteksten. Rådgjøving bare. Ikke kristelig rådgjøving, men rådgjøving. Hatt er skammast ved Jesus. Hatt er selja Jesus for pengar. Skammet ikke av til som gjør det her. I kallen ikke til omvendigar til å lost enda pakk. Lost
enda pakk. Smøylande nisser. Bare du smøylist. Og bare du fitter i alt, og for alt og i verden inkluderande. Pissupapur. Pissupapur. Spenne alt saman. Det er ikke alt å være saman. Det er ikke alt å være spent saman. Ikke i en fellesskap, men altså men det var her vi mennesker gjør, så vi kjølvande almindelig og folkelig og alt det her, men vi øyer sier sannløyken, og vi øyer amena. Og sannløyken øyer ljøa over alt landet. Jeg sier at de er jo ikke samkjent. De er jo pervers. Det var sjukt sinne. Det er siløysingar ganga tudjo. Og det er ingen ombering og i verden for sånn her. Du ikke vil kunne sige og døma deg. Det er en døma deg, Jan Brian. Du skal ein der standa framfyr Guds asjøvn. Og da skal du svære for at det var toa han den her Sodom og endan inn i okra land og spent fire tog i okra landet. Det var ungen av dem som flaggar ta. Det var ungen av dem som flaggar nere i helvete. Og det er ikke feil av tog, tid som stolast her, tid som fremjat her, tid som djevet dere utgjat her, tid som lever her, tid som arbeider for her, vi atler kraft og det. Tid det var kaos, bant og helvetes eld. Bant og helvetes eld. Og prøva å stå framfor Guds asjøvn og si, jeg kunne ikke gjøre vitt i. Jeg opplevde meg samkjentan. God gjør det ikke vi alt. God kommer ikke å si, vet du, av du samkjentur. Og det sier det alle mulige satansligten. Ja, men det er vaksen folk, ja, men det elsker hver annan. Det er fineste leie at for menn elsker hver annan. Vi skulle ikke hete nekra, vi skulle elske ødel. Men tar tvær menn for å gjøre kinslige ting sammen, tar det ikke kærløyge. Ta det heller ikke kinsluiv. Ta det. Halt er nå fast, Jan Brian. Ta det kjenska. Vet du hva kjenska er? Jeg kan prøve å slå det oppgave. Kjenska. Jeg sier at det er kjenska. God kallar det anstigd. Bibelen lyser det som synd, og Bibelen lyser det som en avvisa striko. Som tar i samfunnet djeva seg bare kollektivt i til strikene. Så det et tøyartekjen. At det enda tøyartekjen. At det firebrygdet som jeg kjenner. Hesa tøyene vi do liv i. Det begynner i 2012, og nå vekster det bare. Og det er høyder forsprakere for jeg snær Soria Satans kringvarpe. KVF, Kins
Vittlingarstående Førja. KVF. Kinsvittlingarstående Førja. Romare brev i 8. Fra 18. Ty at vrøye gods vil oppenbæra fra himne i møte ötlun av godligløyga og euratvise tja månnen som halda sannløyganon og euratvise. Av ty at det som kan være vita om god ei sunt uthøymon, ty at god hever sunt høymon te. Jeg har klett fasta støv vid Guds år. Det er det som jeg prater ikke. Det er det som jeg holder fast vid. Jeg vil ikke være en smuilande pinsanissa. Jeg vil ikke være en smuilande pinsanissa som ikke har nått til å se sannløygan vi førja folk, Jens Arena. Jeg halte til løyte vodjøytikon. Halt av omvendelig løyte. Jeg halte til dere saltleiser. Bæge Jenus og Bill. Bill har vi som kan sena hva salt i, sett akkurat som Ty at hinn av skjønlige loter hansara fra skapan veraldarinnar klarlige satter. Verande fætair av taim lotum som gjørder, enn to hans evige måttor og godhødd, så at tar åttan ombering. Til kunne borste forklare skaparverset vi tykker Darwins satans teori. Det dår ikke. De vita det innast inni at tingen skapai. Og til åttan ombering. Tog tar skapa og lotner bera vittnesbord om det avskjønlige. Som det stender her, at det avskjønlige very fætt av de loten som gjørter. Hva det kommer fra? God har skapa det. Jehova god, det ingen annan god til han. Jeg tror at tar kjent og god, dormet tar han ikke som god, og heldur var takksamer, men gjør det fafongder og sunnen uimyndanon, og tar av favitskuta hjärsta vær vi myrstja. Vær myrstja ist. Tar av favitskuta hjärsta vær myrstja. Du tar dormet ikke god. Tar kjent og han. Hadde kunnløyga, men tar gav seg ikke fær at innehalda han. Så stender vi våttan desse sjálvar vera vysar, gjørdus tøyr darar. Mennesken for å halda seg vera så vysa, og ta som sånna vyshøyd, som vysdom, men det ikke vysdommer som fra gode, det hansins vysind, og darwinisme og alt annet som strøyer møter Guds åre, så det ikke vysind. Nei, så det ikke vysdommer. Og ta gerast hei darar. Jeg har sett mindre av Darwin her som har vært 19 år. Man har onkel brøv som han skriver i ta, og han ber vittnesbord og i ta med brøven om sånne kristne trygg, og man ser, jeg har sett mindre av Darwin, at her en farre av Guds ljøse og hans egen. Så hikker du etter det gamle Darwin. Man hikker i egene. Du kan godt høre at på ansikt, vi så inn hans ansikte, det lyga tømt og dett. Han andleiser. Han gengande epespjøt, Darwin. Vær Arnan døye. Og han i helvete i det. Han ringa refsing i helvete i det. Sammen vi Hitler og Goebbels og Stalin og Ceausescu og Satans brase. Satans tænaren. Og herfor at hit kringvarsfolk øysene, hvis det ikke venter om. Jan Brian Mitzfeldt, kan hun til Motsfeldt.
Atta sutt. Attan sutt. Måtsfält. Jeg spottet det kun, det går helvetes pakk. Helvetes bost! Vers 24. Hvers vegna god østning gav tar opp til eurøynsko. Nei, vers 23 har vi ikke lyst. Og brøyt og dård hins av forgangelige gods ivrigene mynd er skuit hva det halda om meg. Den halda kvært det vilje om meg. Det er ræveligt det som gong fyrir i fargen og det. Så lengt ute. Er bare 48 år, men jeg var jo til at de som er 70 fors år, de som levde og de som vokser opp, og i fargen kanskje, de som vokser opp i 20 og 30. Der snakker vi til. Ja, nu er flere av dem så gammel, men snakker vi til gamle. Hva det halta? Som av de nyaldrande fylgja bara vi. De fylgja bara vi til de er alt en parster av suppene. En ta som kallar seg tryggvande. En ta som er innalig og i møgnjødsarbeiden. Jeg vil ikke ha slukt pakka. Jeg vil ikke ha slukt satans pakka gjerra. Rokken det slett som tryggvande. Eiver høver ikke. Hvis du ikke er enkra over Guds åre, hvis du er bare langt av til okkur skjegga og en møgn i høyt, hette det som vi lærer. Hette det som vi sier i okkara møgn i høyt. Og det er, hvis jeg, ja, men det er møgn i høyten, altså. Og så er det egentlig erstattet av en møgn i høyt vi Guds år. Hvis en møgn i høyt ikke bytter grundig og vel og grundig av Guds år, så er hun ikke. Så er hun av vei ut i frafall. Hvis hun ikke er langt på frafallen. 23. Og brøyt og dård hins av forgangelige gods ivrugana mynd. Gjørt loik forgangelige manne, og foklun, og ferføttun djaurun, og skrikjiktun. Hvers vegna god òsne gav teg opp til eurøynsko. Gjøknun gjendunar av tar eknu gjørstun. At vann er av sunn eknu likam, sunn av midlun. Hva er det der? Det er kinslitt. Eurøynska. Hva er det? Kjenska. Men her er det ikke ordentlig lust hva det er. Eurøynska. Her er det bare siløs og hår enn. Men så for at det er vujere. Hver er brøyt og sannløyga gods ivrigøyna liggen, stendur vers 25. Og tilbøy og tæna av skapningen og møyri enn skaparen, som er velsigna og over. Amen. Så gjør vi god deg atter opp. Av hese grund gav god tar opp at ringon listun, ikke bare eurøynsko, men ringar lister. Du er sjalt torra kvinnor brøyto til naturliga brudje iver og i hatta som er og i møte natturo. Hva er det til? Ja, natturan er at mever hever kone og kone og mann. Det er det øyneste som er naturligt. Det øyneste. Og ta i det for å gjøre noe annet, ta i det for å gjøre noe av samme kine, så har de brøyt til. Og de brøyta det i seg sjølven. Men det begynner her. Det begynner med til øyrene der. Og hjertan og hva du løyver til at hokse om og fantasere om. Og gøyma ut under hjertan. Vers 26. Fyrst kvinnenar, hoksa der til. Og jeg så ikke da, fra tingen, at siden koner kommer til ting, de aller fleste koner og tinge er noe satans bost. Tjauel satans bost, framsøkner satans bost, og javnar satans bost. Satans bost, satans bost, satans bost av noen koner.
Her tvær koner vi nøklunda tign. Atinje. Andre røyde Mercedes fra Klaksvøk og henne fra Fuglafyrre. Men det er slett ikke være tinje. Da er menn som sitter og stjøtner landen. Det skal ta kvinner valgta og styre landen. Jeg velger omgående konefolk og mine løyve. Og så må det også mennene, færande fra til naturlige bruken av kvinnene, brent og usynne gynd hver med de øren. Men vi mannen virkande hatta til at det er lengt vekk fra oss som er og i ordan med ørene. Som er av sømelitt. Virkande hatta som er av sømelitt. Les hette opp, Jenis Arena, til nossalese drumpor. Men vi mannen virkande hatta som er av sømelitt, og mottakande ut seg sjálvun, til virle vittlosøynar som vær høstelitt. Til få et virle til et endurgjald fyrir sånne vittlo. Og hver vittle deg? Jan Brian Motsfeldt. Attan sutt. Attan suttar enn Jan Brian Motsfeldt. Jeg kallar Motsfeldt. Det er bare loika folk. At det er så skuid bort at det patjer. Skuid bort. At det høyrer ikke heima oppi av paddelen ute i tabor av tofton, kan si at det kan drumpen ut av tofton. Det er også en konefalk givet det kan. Guds år sier til at hans er møgnjød skal hava menn at støyra. Ta i det sett at koner er støyra, ta hava det ikke langer god givet det kan det bare holde seg det kunne sia. Du, det akter ikke Guds år. Hva akter det? Hamsens tøyaranta. Så gonger en stått tog, så har det bare en lengar tedje av satans borsten oppi av paddelen og en sodomitta signande propagandiserande lorstenda drump som årstyrere inn i misjonshusen. Og det skal varspast ut av iktus, lujist svartongon. Men vi mannen virkande hatta som er avsømelitt og mottakande ut seg sjálvun til virle vittlosøynar som er høstelitt. Hva få deg? AIDS, gonorré, diarré og kvett var det. AIDS, deilige sjuker. Og kanna du da statistikker iver hver dodge av AIDS, så er det lengt prosent, det er oppi 40% folk som lever. Og jeg har så kjentargjerene her som de kallar samkynne. Det er sodomittar. Det er pervers. Og det er kunno djevast, og man kan trusta dette vekk, man kan standa oss med det. Det kan man. Det er ingen ombering for oss her, og i verene. At det er synd, at det er anstygt, at det er kjent. Sier god hos sin åre, og fyrir tilfær i gjerne og i fangsel, eller blir halshøgtur, i skøyt i ata. Sannløgjen skal høyrast i sin land nun. Kunne kalla meg en hætara og alt det der, i skøyt i hva det sier. Ja, jeg hætti at det er. Totalt. At hatta skal iverfløyma og iversvimja alt landet. Og i andan er det skræpa. Tendra du kjennvarp i øyt kvöld, så fytles stovan vi skræpa. Kjalt om det ikke etter en velsending, så fytles det vi skræpa. Og de som skulle øytas for å være godsfolk og årsens båberar, er det ikke menn for at standa du imot og si og sannlags år en gang. Alt der haler, slåskjer, ådlar, for den øynast i øyne av det kun.
Og en ta som de lykka i øy at atterhalda god i kunnlaga søgnon, gav god tar iver. Atter nu, at han har gjort det her. Dette 3 for god gjør der iver. Vi leser i oppenberingen at det leva troi vøy. Du varst, fyrsta vøy og anna vøy, så kommer plaver og sånt. Og du varst, og vøy utbyggven gjeraren er for det 3 vøyen, og så kommer det 3 vøy. Vøy tær ta i god, sier vøy for 3 fer. Og vøy tær ta i god, er givet opp 3 ferer. Ta kan god bara släppa där och han kan det se ett orvet i atter. Då är det satans bost. Och du har ett tredje plats i helvete. Vi ska god över givet upp och släck vi höra några prat där. Det ständer om en man i skriften att han ja det var Esau. Han bönade om nøye og fyrtjeving. Men han fikk det ikke. Det stender om det i Hebreerbraunen. Han bønner om miskunn og nøye, men han fikk det ikke. Det var for sent. Og det stender i Guds ord at Jakob har vi elsket og Esau har vi hatet. Vi skulle ikke gjøre løyd i oss her. Og vi skulle ikke ta oss om at vi skulle bare fevne det her. Og at tale. Og med i Kjølstorslåsjen skriver et leserbrev, jeg leste ut i vårportalen, det var godt 55%. Men hva kan man vante fra en mann som ganger hjemme med sjønene? Og ikke leser en ordentlig bøybel? Det må enda vi at ja, men vi skulle ikke stå i den her, vi skulle være fevnande. Det er sånne år som køyrer i samfunnet, som jeg nå har vært så negativ at jeg må være sånn bleit, og vise at jeg har blett hjertet lykkevel, og jeg er ikke fordømmende lykkevel, og så fevna det her, i behøver ikke. Vi skulle kalla det som det og så kunne folk tenke seg av det. Og sier at vi gav tekka at det er slett ikke. At det er rævelig anstygt. Jeg leser Ramverbrev i 8-4 der. Og ta mennesker for å gjøre dette, ta sig god. Gjev du ikke opp. Jan Brian. Gjev du opp. Halsa Satan. Og i høyde hola helvete, du en satans armor du erst. Vers 28, og en ta som de lykka i øy at atterhalda god og i kunnløyga søgnon, gav god tar iver til at atterkasteligt sinne, og et forkasteligt sinne, at gjøre hæsar loter som ikke sømeligere, verande filter vi atlar i euratvise, siløse, vansko, agjernd, illvilja skape, fotler av øvund, måre, trattnæge, svitje, ønskape, teskarar, bekbøytarar, hætarar av gode, ta tid av kringvarpen til det, hætarar av gode. Jeg sa at ta du helt i hava fekta Janus nyr at du rønner å være brattor og det varst. Du hever tun anda her av kinsvittligar stående førja. Du hever alt det der satans LGBT-patje i havn. Og satans LGBT-stolar der i havn. Da flaggan der skal lie. Vi bøyner kaos i høyta hola helvede. Jeg sier til det var bøyna kaos og i høyta hola helvete. Flagge ta råpa det noen nøye, ta få ditt ånga nøye. Ta kan du minnast mot sveka ansikt at jeg avværet ikon med en tøy en vær.
Hætarar gode, hætursfotler, hugmauer, reiparar, oppfinnarar av ytlun tinkun, foreldrun avlutner, utan skil, sattmala brautarar, utan naturlian alsk, av semjelir, av miskunnsamer, kvarjer kjennande daum gods, at har som fremja sluga luter, verdier til deia, til Guds deia, god repdar. Ikke einans gjerra innar somo, men hava hona oi taimon, som gjerra tar, færre man og hauna gøtter og aulasuk og flagga vi Alaboans liton, og fagna reivarholnon. Vel gagnes tykkon mannsperelen, modet seta han i halsen, modet seta han tykkara mannsperel i halsen, Hun sier hva tid vilja, tid som stålas her til aller fjernasta, og frafallen, tid kauhøyen, tid satans bøten. Fyrra krønt 6:9. Vita tid ikkje at hinner auratvus og skulle ikkje arva kongadømme gods. Vær ikkje vittløyder, Kvørste siløysingar. Til folk som lever i siløyse. Det ikke til at du øynafyr eller tverfyr i tunne løyve komst til å gjøre okkurt, men du rattar det opp, og du gjør det for gode, og du vender omfra deg, som tryggvandig altså. Nei, til folk som bare lever i snær. Lever i siløyse. Giftes ikke. Etla avgodadurskarar, etla hårdomsfremjarar, skiljas bara, og utan bibelska grund, som det einaste bibelska grunden til at tjunafella vær silleiser møtet her, så hevur du rett til å skiljas og få en annan. Les Matteus 9:9. Men det er færre bare vujare, tvåst. Typisk konar, sattmanlabrødande hekser. Sattmanlabrødande hekser. Sattmanlabrødande hekser. Iver øyna lengast på, ta øyroknar kristna koner, som kallar seg kristnar i det. Øysne koner som stiller opp. Rumtar fra som mannen. Og en lengan bana. Etla kvinnolatier til transvesittar. Det som de ferna trusht inn av badnagarane i det. Helvete vil høyt tjatikkun. Helvete vil høyt tjatikkun. Helvete vil høyt tjatikkun. Etla missbrukare av seg sjálfun vi mannkine hadde sodomittar. Missbrukare av seg sjálfun til sin likame vi mannkine til vi gjør mannen. Hatt er menn vi mannen. Kvinnolatier ta fyrir ut i tann sodomitiska vägen og så missbrukare av seg sjálfun vi mannkine til sodomittar. Arvisk Guds rydje. Etla tjauvar, etla goyrir, etla drittjumenn, etla ilmælesmenn, etla peninganøyarar skulle arva kongadømme Guds. Så sier han, og sløyger vær og sommer av tikkun, av kvarjon, tar man mangjøtene i Korint. Sommer av tikkun hadde verjat her. Men tid två eier, men tid halvgeier, men tid rattvus gjørter, og i navn i Herrans Jesu, og vi anda Guds vars. Vi som vi har vendt vi som er kommet under Jesu blau, fyllt vi halve andan vi tvåa og halga og rattvusgjørt. Og i navn i Herrans Jesu, og vi anda Guds vars. Og hatt ting som vi ikke lever i, etla stola, etla taka lot i, etla livra fyri, etla stola til alle. Vi vil ikke engang bruka de høytene som heimeren smujar, som så du kan skal bruka et høyte som livrar for en tinge. Nok det jeg kallar nekran samkyndan, ikke et menneske gjør samkynt. Det lever kjent.
Det lever i Sodom og synd. Det en Sodom og syndare. Og en sodomitter. Og der skal det bare få høyre til det som Guds år kallar det. Og vende det ikke så ferdig og i helvete. Kan holde seg under øtlom klaunen i havn. Som heter Guds år. Og som heter sannløykan. Men som lust etter mer. Jeg var ikke gjøre det. Det var bruk for det i fløytande grad. Det som vasket det til Guds år. God brente Sodom og Gomorra for sodomi. At mever for manne. Og God sier til at han dømeren han gav Sodom og Gomorra til som et fyredømme. Han gjør det et eksempel ur tøymon fyre teg som 17 i tøyene for å liva av godlige til gjøre det samme som det gjør det her. Si til og kjenner på noen Jens Arena. Si til og lintene Jens Arena. Nei, be for sjukken heter. Be for mer. Be for Jesus elskar. Jesus. Soker. Anke kanel. Nei, anke saltmanje. Jeg svekker nå? Jeg ikke svekker. Men jeg vannlater vi munnen noen, tror jeg at det brenner min hjärta, for munnen falt ikke. Det er fullstendig vittløyd og blinda i det. Og tid er det hardt innstittleie på at hette løyen til vil genga. Jeg sier det kunne. Genga seg løyen her, og til færa til helvedes. Jan Brian Motsfeldt, Atasot. Formøver i Atansot. Og kjensvittingar stående førja. Judasar allmänna brev, vers 6. En ta som Sodoma og Gomorra, og steginer i kringtøyr av lykan hatt, djevande seg selv var iver til siløyses. Først var det siløyser, det var bare alt, du vet. Ongen helse til sunna kone, det var bare wife-swapping, som det kallet det av enskun. Og færande etter fremmande kjøte, det er fremmande til, nu færande etter mannen, menn ved mannen og koner etter konen. Det er det som du sørst i Genesis 8, og Genesis 9, manje. Her som du leser om Sodom og Gomorra. Det er ikke vi til at det fører etter ånglund. Jo, altså var det ånglund som kom til Lot. Men jeg mener, tar finger ikke tøyr. Men man ser til at det vanlige vet at tar vil det bare, menn vil det færre ved mannen. Og det dømte god Sodom og Gomorra 4. Færande etter fremmande kjøte det setter fram til et fyredømme. Are set forth as an ensample. Ensample til gammalt fri. Example. God gjør det et eksempel ur tøymen. Løyande refse dømen av evion elde. Suffering the vengeance of eternal fire. Hva er eternal? Evigt. Hva er evigt? Evigt. Det endar ikke. Så følte jo Sodom og Gomorra, hva det brente, men hva? Ja, det brenner enn. Det løyer en refsedom av evion elde. Hva er det så? Til i helvete. Det arva ikke Guds rydje. Det var ikke til himmels. God brente det opp, og tar det så aller til helvetes. Fær ikke to vi Jan Brian Motsfeldt, formannen og i Atansot til helvetes. Så du avværa av mer. Det skal du være. Jeg legger nemlig øyduna sal. Avlukt Jenes og Bill og henne patjenon og
Miflotjen, vendi til gra saltleis og klottar, gav han ått. Tid godløysingar ganska bruka meg som underhald nu. Tid man minnast meg i allar æver. Og i helvete flenna det ikkje møyr. Og i heldur flagga. Ta kunne minnast munnar avværingar og munnar. Ja, munnar avværingar. Det kommer til å gjøre. Det kommer minnast munnar avværingar i allar æver. Og det som i öllum fyrir ta að genga upp fyrir damen, fyrir tikkun, at det fanns ein meður i fyrir som elskar tikkun, og sier tikkun sannløykan. Avværa tikkun Guds døm, og Guds, ut fra Guds åre, til få ein refsedøm av evgen elde. God du givet tikkun tikkun avværing, til som fer handa vegin her. Og til som stola døy til som hava hon og døy til det verkelig sommerrefsing. Tid ikke bare gjerina sommerloter, parstvis, alt det godløys i her, men til det var hon og øren som gjerra det som tid ikke gjerra. Og hava det hon og døy, så det stolarar av døy. Det hadde det ikke vært hvis det var Guds baden. Var det blivet det Guds baden, så hadde det anstigt fyrir hæsson. Og det var det som føringen hei iver ein kamp fyrir alt rusjaren søgjane. Han anstigt fyrir hæsson. Og det var kalla kjenska. Rævlig skjemtargjer. Ja, det fanns næstan ikkje. Men giftu seg. Så mykje forstand i høyde dør. Tid er ikkje forstand. Tid er kukk bort. Og tykker formauer gong fremst, han formauer i 18 sutt. Og gagnens tykken anus. Fui for den lete tykker vemmelig og grusar. Øysene tid som stola døy, tid lyka pervers.